tenker jo at det er en ekstra, det trenger ikke å være ekstra, men det kan jo være en ekstra, for man på en måte da, kanskje bryter normer og forventninger til hvordan seksualitet skal være. Hvis man har en funksjonsnedsettelse eller en kronisk sykdom, så kan man tenke at oi, men hvordan skal man da på en måte gjøre ting, eller hvordan skal man møte andre hvis man er mer uvanlig da? Jeg tenker at det, når man er på en måte kanskje uvanlig også i forhold til hvem man retter følelsene mot, så er man jo også en minoritet. Og da blir man på en måte en minoritet i minoriteten, så man kan gjøre at man blir ikke så utsatt for det stresset da, av å kjenne på et sånt utenforskap. Også i forhold til ja, hva, at man skiller seg ut og opplever annerledeshet. Det kan jo at det skjer noe i det, for dette er et tema som kan være litt sånn tabubelagt, og vi kanskje ikke har snakket så mye om, og kanskje har ikke noen ord på det, eller... At man også sier at det er helt vanlig, så, sånn at det ikke er farlig, at egentlig følelsene er farlig, men at det kan være spennende å si, hvorfor kan det være sånn, og hva tror du det handler om? Og vi som mennesker har jo ofte en egenskap at vi kanskje vi fortrenger ting som blir for vanskelig, at vi putter på forsvar og tenker at ja, men da skal jeg liksom bare ta det litt bort. Mange ungdommer opplever at det kan bli sånn bagatellisert, at ja, men i ungdomstida så er alle sammen forvirret, alle på en måte man lurer på hva man er, og at det bare er en fase, og nei, ikke tenk så mye på det. Litt den der, at man disser litt ned, da, og ikke gjør det så viktig. Men for menneskene som opplever at det her er kjempeviktige ting som skjer i meg akkurat nå, så er jo det nettopp hele essensen at man blir tatt på alvor, og får et sted hvor man kan få utforske og snakke om de følelsene, og ting som jeg kjenner på både i forhold til kjønn og kjønnsidentitet, kjønnsuttrykk, men også den seksuelle delen av oss mennesker. Så det at man blir tatt på alvor, og at det ikke blir, ja, at man bare sier at det er en fase, at ja, jeg tror det er viktig da. Jeg tenker det viktigste vi har, jobben vi har, tenker jeg som hjelper, er jo å utforske normene vi faktisk har, det jobbet, eller normene på en måte vi organiserer livet vårt ut av. Da. Og jeg tenker som sånn straight, cis, hvit, middelklassene, med liksom, ting ganske sånn, at ting går liksom greit, og sånn passer med utfordringer, så klart, da tror jeg det er kjempeviktig at vi blir bevisst hvordan privilegier vi da har, som jeg var litt inne på i sted. Og så tenker jeg at man da, tar utgangspunkt i den normen som er problemet, og ikke menneskene. At man er helt konkret på at det som du kjenner på nå, det er en helt naturlig variasjon til å være menneske. Altså at du er sånn som du skal være. Men det er dem rundt som ikke forstår at det på en måte ikke er en mulighet, eller at det er en annen måte å være menneske på. At skylda på en måte plasseringen av problemet, da, hvis jeg skal kalle det, er på en måte hos dem rundt som mangler kunnskap. Og det er der vi på en måte må virkelig jobbe for å få opp kunnskapen, så de forstår at alle sammen skal få lov til å være velkommen, uansett hvilken kjønnsuttrykk man har, eller hvilken seksualitet man opplever er riktig for seg. Så at det er normen på en måte vi må jobbe med og være obs på, ikke menneskene. Det tenker jeg jo at man på en måte, når man snakker om oss som mennesker, tenker jeg, så må man snakke om liksom vår kjerneidentitet, da. Og den består jo både av hvem vi er i forhold til vår personlighet, og så naturlig uttrykk, og kjønnsroller og sånne ting. Og så består det jo også av vår seksuelle identitet og vår kjønnsidentitet. Så ved å ha det som en sånn der overskrift, så kan man jo også på en måte gå inn i liksom de ulike variasjonene av oss. Både i forhold til hvem vi forelsker oss i, hvem vi får følelser for, hva vi liker å gjøre på en måte når det kommer til seksuell praksis, hvordan vi på en måte forstår vår kjønnsidentitet, og hvordan vi uttrykker den, at der også finner en million forskjellige måter å være på. Og det tar liksom ett minutt. Så det handler ikke om tid, men det handler mer om viljetenke, og at man er bevisst på at dette må jeg eksplisitt si noe om. At mennesker finnes i all mulige variasjoner og varianter, og at man da på en måte er tydelig på at det også går. Det handler om kjønn og seksualitet da. Og da går inn på normene igjen. Hvorfor er det sånn at man også undrer seg sammen, hvem har bestemt det, og ja, hvor har vi det fra? Fordi det også var det sånn kulturelt betinget. Hvis man kommer inn på ting i den gruppa da, hvor man snakker om tema som kan være litt sånn vanskelig, at man da på en måte har en sånn safe word, og da kan man liksom bare si for eksempel, ikke akkurat brunost, men altså et ord, og så lar vedkommende bare, ok, ja, men da lar vi liksom samtalen gå videre. Så at man ikke på en måte må dele med, man føler at man er komfortabel med å dele, at man styrer på en måte det selv. Ja, for noen kan jo komme opp ting som man kanskje ikke var helt bevisst på. Det var for tidlig at man egentlig ikke har et avklart forhold til det. Og bare sånn, ja, nå
hva tenker dere andre om det? At man da kan utforske det videre, eller man kan liksom bare, ja, hvordan kan man forstå ting, eller det som skjedde her nå, uten at det går på vedkommende direkte, at man tenker at, oi, kan man tenke annerledes om det, hvis at man tar opp et tema, eller, ja, og bare drodde litt videre på et vis. Men at hvis at det ting som har dukket opp, sånn, som man kanskje har gjemt, og som man har kjent på i lang tid, som kjenner, å, her er det et eller annet som vi kanskje skulle ha gått videre med, så kan man gjøre det på en måte en til en etterpå, for eksempel. Og så lenge det er definert på forhånd, og at alle sammen er enige om at det her skal være en viktig grupperegel for oss, at nå, hvis man føler at det blir ukomfortabelt, at man, åh, nei, det her har jeg egentlig ikke lyst til å gå videre med, så er det ordet på en måte en sånn der time-out, og så har man respekt for det.